Fahrer benutzt habe. Das Fahrer will wissen, wie das Zug heißt. Und der Mann sagt... Bra.
Større enn jeg trodde. Panzer standen in Reihe und Glied. Die wussten also, dass sie Gefangene waren. Ja. Ah!
Suche einleiten! Sie dürfen nicht entkommen! Wir werden angegriffen! Wir brauchen Hilfe! Wir werden über zwei Zeitgruppen angegriffen! Verstanden! Sie schicken sofort Männer durch!
müssen sie finden! Ich kann sie nicht! Trengte den her.
har ikke mer ammunition.
Jeg er i feil etasje. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår.
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg fra buro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg har ikke skyet! Og kommandoen! Følg deg! Det er ikke kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
Faen, jeg er tom for ammunisjon. Thank you.
das hier mit Herz. Also das ist aufgeregt. Sie sind da drüben. Thank you.
gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må øve det. Nei, mamma. La meg bli med. Jeg måtte ta fram meg for deg. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe.